Ve que se... Nossa, ela não tá? Ryggen er bedre enn der Anette fikk det. Gled deg til du får en forstål. Oi, oi, vann. Au. Det er gøy, vann. Vi får sånn små greier. Det er helt gjennombløt. Se, jeg måtte sånn. Bare! Nice, Brutte! Helt gjennom den kommer, hvor er den? Oj, här är den Nej, Selina, du må komme frem! Vi er det faktisk, vi har kjørt forbi. Fordi vi er støkk. Det er den andre båten som kjører forbi oss. Hva sa du? Jeg er veldig vondt i rumpa, da! Hva er det for noe? Det er en bonde med vann! Det var det jeg sa, han sa! Jeg er bare veldig, veldig vondt i rumpa. Det er du ikke helt alene om!